用
som også er sterkt og opp I svingen. Og den som stakk først inn I skogkanten, det var Jonny Hansen der. Astral med Astral. Turk skråstrekk Vestel motorsport I Drammen. Og der har vi litt mye tverrkjøring, som igjen gjør at to stopper opp. Kan vi skimte bak hengerne der? Vi får se hvordan det utspiller seg etterpå, når vi får se hvem det var. Trodde han skulle innom autovern en tur, ja, men han klarte å komme unna. Det moro når det går bra. Det ser ut som det ligger igjen to. Eller, jeg ser publikum reiser seg. Det står igjen igjen. Og ned I juvet, som jeg kaller det. Ja, vi I juvet, Dippi? Det... Vi har ambulansen fra Lier her for å få effektiv og kortreist hjelp. De på vei, så får vi håpe det går best mulig der. Oppe I svingen der har ikke jeg og Erik sjans til å se omtrent noe som helst. Vi får se om vi får litt inside information etter hvert. Ja. Da skal vi ha en direkte omstart, så vi må dytte neste hit tilbake igjen. Da får vi bare krysse våre fingre så lenge vi og håpe at det så bra som det får vært med dem innvålet. Den lille golfen var høyt oppe, men han kom seg ned på hjula, og alle bilene og gulsona slokker, så da alle bilene videre. Vi under startarkommando, og starten gått, og det Bjørnar Endrerud som stikker for å si med Eriksen Nepstad. Mot skogkanten.
Så det Vegard Endrerud. Var det han diagonal. Som ble stående I svingen der? Ja, nå kan du... Der ser jeg, ja. Der så jeg det jeg også. Hvordan går dette? Det noen som får hevna seg? Amund Reistad nå! Enn så lenge det ikke det, da Amund Reistad bare reiser inn fra! Som nesten kan rime på etternavnet hans, uten at vi skal trekke den parallellen, rett etter at jeg faktisk gjorde det. Men det Reistad I sin Volvo som leder an dette knippet med Maniac. Herremenn rundt på Sigdal Motorsenter nå, men hvem? Og hva skjer? Foran går det nå! Og det Bjørnar Men det skikkelig rulling her. En skikkelig rulling. Oi! Var det maskinen? Kristian Maribo. Ja! Det det! Det Maribo foran Terje Lier, og vi har som mistet forhjulet sitt. Det var nummer 16, det. En godest Torgeir Bråten. Det går I autoværne, mangler altså høyre forhjul. Ja. Det ligger på startplatta her. Bakken og imot grusvingen og holder det sånn fram til skikana der. Oi, der har vi Torbjørn Engene helt på tvers, og hvilket gjør at Anders Sjubostad smyger seg inn på en andre plassering. Torbjørn Engene blir stående. Som har fått ristet noen meter til for I ledelse en runde igjen. Gjør det foran Thomas mot Team Svedal. Vi har redde. Vi venstre på Torvin Nildalde Knudsen og femte en Monsen Hønefoss. Og nå det også Monsen som har unnagjort alternativen I skrivende stund, eller I snakken om dere vil. Foran så det vanskelig å gjøre noe som helst med eiernett. Vi tar en restart, og nå den godkjent, og det godeste Hofton det som stikker foran Håvard Bergan. Det litt ball, det godest sier. Ja, så det Solheim Torden Reisingen inn. De skar inn imot skogkanten. Der Halvor Bergan, som... Men det fortsatt kamp helt inn her. Oi! Det var en
Sigbjørn Haugland ifra Bø. Andre mål. Blir vi har foran der nå? Men skal vi se på Glenn Robert Haugen, han vi oi, der akkurat når jeg snakket om det, så tipper Glenn Robert på siden. Ja, det var Glenn Robert Haugen, det er Ola Bilreising som la hånd på siden der. Solli Morten Myhrer, Bård Skalstad, Per Julevansen, Ingar Vihov og Bjørn Vidar Bråten. Og det Bjørn Vidar Bråten og Kjetil Solli som drar av gårde, men det Kjetil Solli som så vidt smyger seg foran Bråten der i inngangen til svingen, men det tett bak Bråten nå. Skal vi se hvordan dette her går? Kjetil Solli har fått skaffet seg noen meter til Bråten nå. Klarer han å beholde dem, eller blir det knepunt foran oss, Solli? Det får vi spent vente og se på i All Boys-klassen, som virkelig guffer på rundt på Sigdals motorsenter nå. Vi har Bjørn Øyder, oi! Der forsvinner Per Gulbrandsen og Godard på Vestmotorsenterne! Ja, han sitter i andre tid, bedre. Ja, det var i hvert fall 100 meter lenger ned enn det andre. Men Opa, det litt for stort til å være en go-kart. Det nå, så har vi Ingar Vihov, det der har det vel skjedd noe som gjør at han velger å smyge rundt. Og kanskje komme seg rundt og fullføre, det får vi vente og se. Eller følger han etter Per Julebrandsen? Nei da, får han i tet i hvert fall oppe med publikum. Har vi Kjetil Solli nå etterfullt av Bård Skalstad på en andre plassering. Bjørn Vidar Bråten har en tredje. Gjære i det vi kan se at Ingar Vihov velger å bryte av han også. Og blir jo da nummer 6 i dagens A-finale for eldre gærninger, eller rullatorklassen. Eldre gærninger er fint klengel av, det er jo gærninger de er, og det ser vi her nå. Feltet anført av Kjetil Solli, vi har Bjørn Vidar Bråten. Ja, hvis du så litt på vondt til Bråten, så begynner denne å bli vår. Ja, det gjør det virkelig. Morten Myhrer følger på tredjeplass. Da har vi Bård Skalstad som har en fjerde for øyeblikket i det vi inne på. Vi pratet om i går at vi kunne stenge inn på denne bomben din her, men det tror jeg ikke vi klarer på vondt til Bråten også i dag. Det skal nok være gode muligheter. Nå, Kjetil Solli, nå har du en runde igjen. Og fortsetter du som du gjør, så går dette svært så godt. Vi har Bjørn Vidar Bråten fortsatt på en annen plass. Vi har Morten Myhrer på tredje. Så skal vi følge med Bård Skalstad hos det. Der kommer han med det høyre framhjulet helt på tvers av det andre. Men det venstre hjulet får styrten dit han vil, enn så lenge. Så får vi se, skal dere vinke tilbake til høyre framhjulet til Skalstad publikum? Gjør gjerne det! Men A-finale-seieren, den gikk til Kjetil Solli. Hokksund Betong og Mode på Sigdal. A-plassen til Bjørn Vidar Bråten. Tredjeplassen gikk til Tim Ildmarken og Morten Myhrer. KNA Modum og Ringerike. Det var vel det vi
får inn, eller holder han på enda den godeste... Ja, Bård Skalstad kommer der han med... Sånn der han kjører bakkerstrekker da, for han får hjulet å stå hvor han vil. Det er godt team energi inn til den fjerde. Kommer seg i mål, og det er helt rått. Det er veldig bra. Vi kan gi dem en applaus i det vi går til Kjetil Solli. Ja, Kjetil. Dette er en grei plass til på såret, det med en boble som ikke holdt til mål. Ja, det var jævlig synd. Jeg hadde det inne da. Du skulle pelt reist da i A-finalen når hadde boblet holdt inn i B-finalen. Det tror jeg hadde blitt veldig tøft. Det blir gøy det. Det hadde vært moro prøvd. Men i hvert fall så er du vinner av All Boys-klassen 2018. Takk for det. Vi ønsker deg lykke til resten av sesongen. Takk. Ja, vi skal opp på A-finalen for... Vi har 822 Kristoffer G. Torgersen, GT Racing. Han har samkatt 47, og den som snakker til 6. var Simen Løvlide ifra Modum og Sigdal, som har samkatt full pott 50 poeng i sin blå Volvo 240. Det skal bli artig å se hvor mange bud det blir på den Volvo som man deler med Amund Reistad. Ja. Vi kan vel dryppe at det må vel være en av favorittbilene her nå. Litt over 12 bud. 12 bud setter vi på den. Det er Simen Løvli foran Lars Løstegård, og vi har vinneren av B-finalen. Mathias Bergsjøbrønden. Så går både Løvli og Løstegård i alternativen, og gjør også Torgersen med Kristoffer til fornavn. Og vi avslutter forløpig med vår venn Martin Haugenberg. Ja, foran går det stygg fort hos Simen Løvli der foran Lars Løstegård. Oi, han bare stuper Kristoffer. Foran Løstegård, vi har på en tredje Kristoffer G. Torgersen. Vi er fra B-finalen, og så kan vi ha Bergsjøbrønden. Det er ikke bedre enn det heller. Og vi har på en... Femteplass her, det var vel vår venn Martin Haugen, det utleiesenteret. Fortsatt Løvli og Løstegård foran ned i Dumpa, opp fra Dumpa i ellevill fart med begge to. Det er Simen Løvli, RO-motor, og vi har Løstegård, vi har Bergsjøbrenden. Han har gått tilbake til å bli litt tid. GT Racing. Og vi har Martin Haugen. Se oss dømme til seg nå etter Løvli der. I det vi går inn i siste runden. Den skal kjøre i sin A-finale. Det er Løvli, det er Løstegård, det er Bergsjøbrønden. Martin Haugen med oss på en femteplass ennå. Ja, da er vi ute på siste runden. Og hvem skal bli vinner av finalen? Simen Løvli. En gang og den og Sigdal. Vi gratulerer A-plass. Lars Løstegård i Flagol. Tredje fra B-finalen. Mathias Bergsjø Brendan. Fjerde Kristoffer G. Torgersen. NMK Sandegutten. Og vi får inn på en femte. Det er vår venn Martin Haugen. Da vi junior Simen Løvli. Hvordan står det til her nå? Simen Løvli, får vi høre et ordentlig seiersrop her nå? Ja! Dette smakte. Du var rett og slett uslåelig hele helgen. Gutten ingen kunne målbinde. Dette smakte. Ja, det smakte det. Tusen takk til Amund og Jan som har stått opp for meg. Det har vært heldig at Amund har stilt opp og lånt deg en ordentlig verst bilgråsbil. Ja, har det.
Dette har smakt, og jeg synes jeg hører en litt lettere rørt Simen Løvli her nå. Ja. Lykke til videre i sesongen. Klart! 5 sekunder går! Og der har vi målet! Og det er Monica Hedeberg som drar den, eller får hun det Nå får vi virkelig se hvem som kommer seg først inn i svingen der. Det er bare støv ned mot meg og kjære Erik Thunem. Så vi ser det først nå, og det er jo Veronica Einar som leder feltet foran Monica Eneberg. Men skal vi se på en tredje plassering, og med full intensivitet har vi Liss Wessel som jakter Monica Eneberg på en andre. Men Veronica Einar er den første. Opp til dere nå, publikum! Gi dem applaus! Hei dem frem og kommer en sånn perler på Nå skal vi se hvordan dette utgjør seg når alle kommer ut igjen etter skikane i hovedspor og alternativ sporkjøring. Det kan endre seg veldig fort, det har vi sett mange ganger i løpet av helgen. Vi har 909 i TTN og Veronica Einar foran Monica Hjelmer. Så kommer Thea Turvelin, vi har Monica Haug, vi har Liss Wessel på en femte, og så har vi en hele feltet forbi dere på kun få sekunder. Det er ikke noe oppstykking eller luft imellom noen som helst bil her. Veronica Einang, hun dundrer ned i Juve. Vi kan jo i spenning lure på om hun ser i speilet at Monica Eneberg er så nærme når Veronica går inn og har to runder igjen. Og mye kan skje, kjære publikum, på bare to runder. Og det er ingen Vessel går i alternativsporet. Hvordan går dette nå, Liss Wessel? Kommer du deg opp? Og så går du med Veronica Einar i temaet. Jeg hører jubelen fra publikum her. Jeg hører klapping. Det er entusiasme. Det er Liss Wessel i teten. Nå er det Liss Wessel som fører ham foran Veronica Einar. Monica Eneberg, Monica Haug, Mai Irén Frydlund. Nå skal vi se om Liss Wessel klarer å holde dette her gjennom siste del av damenes A-finale. Og det gjør hun, det har du plass til, Liss Wessel! Vinneren av damenes A-finale, Sankthanskrossen 2018, Liss Wessel foran Veronica Einar. Monica Haug inn til en tredje, vi har Monica Eneberg til en fjerde, Mairen Frydlund til en femte, og Thea Turvold-Lien til en sjette plassering. I det vi skal få en seiersprøv. Skal vi få Liss Wessel ut av bilen her? Ja, gjør det, og klopp Liss Wessel ut av bilen, og jeg ser dem har reist seg der oppe. Veldig vakkert, hva har hun selv å si nå? Hva har du å si til dette, Liss? Nei, fy fader, det her var helt rått. Dette var moro. Og etter kjappe regnestykker nå, så leder du Bilcross.no-cupen nå. Ja, jeg har hørt det. Det er bra. Så må jeg kanskje gå ut til konsumt. Kanskje. Det tror jeg. Jeg tror vi sier at Liss Wessel kommer til konsumt og kjører i september. Ja, sats på det. Gratulerer med seieren på Sankthanskrossen 2018. Tusen takk. Og både med de hvite stripene på panseret, det er ingen ringere enn Eirik Andersen, både med Sigdal. Og vi har start nummer 6, start nummer 1, og det er Amund Reistad. Og den som er stått i vår kjørledningen, Espen Kerim, det har lagt inn et ekstra racing gear og hvilet litt ekstra. Vi får vente å se norsk kokant, men det er Kerim, og bak han Amund Lund Reistad. Og så har vi vår venn fra Nedre Hallingdal, på en tredje der Bjørnar Endrerud, det de kommer opp ifra Juve. På et fjerde fra B-final Eirik Andersen.
Og vi har Rune Bråten og Maribo. Så det slutt for Vi får nå se hva det var for noe etter hvert. Her om Motor og Lund og Reistad ser vi i hvert fall nå at det som sponsor der. Ja, det var... Ja, det vel det ene og det andre der. Egedal Rør var også sponsor der, så vi. Og det Espen Kjell, han bare smiler i parten der han passerer i kommando. Gjør det foran Eirik Andersen. Som gjenligger foran Bjørnar Endre Rød. Og var det underbrøten. Henning Maribo RR Martin. Smyger seg ned i alternativen nå. Vi får han hos Espen Kerim. Der står det veldig bra til. Nå vil jeg gjette på inn i bobla hans. Ja, Luntemix og Sørlandsbanden koser seg nå. Og har 200 igjen i kommando Espen Kerim. Foran Eirik Andersen. Så har Henning Maribo kommet opp på tredje. Fjerde er nå Bjørnar Endre Rød. Alternativen stakk vel nå Bjørnar Endrerud, tror jeg. Herlighet, det jo et ellevilt tempo også bak Kerim der. Det ingen som hviler her nå i A-finalen, og det jo sånn der. Nå det bare full pump. En runde igjen nå for Espen Kerim. Luntemix altså fra Cosmo. Eirik Andersen og Murer på andre. Fjerde på Henning. Og så går Øynebråten i alternativet. Skal du klare å få han deg litt opp på dagens A-finale da, Øynebråten? Men inn og vinst i dagens A-finale. Sørlandsbanden og Espen Kerim, vi gratulerer. A-plass fra vinneren i B-finalen, Eirik Andersen. Tredje på Håvard Øynebråten går fjerde. Til Henning Maribo Nedre Hallingdal. Og vi får en femte som stoppet en meter over startplata. Det var den godeste Bjørnar Endrerud fra Nedre Hallingdal. Det var det vi hadde av kjøring. Vi skal på bud og premieutdeling og får kjære publikum som ikke blir med oss. Espen Kerim, vinner av Sankthanskrossen 2018. Hvordan føles det? Nei, det er deilig det. Jeg er litt torsk å si, men vi prøvde oss litt fram i femkomganger, og hvis det hadde blitt bare traff i starten, så var ikke Arne med inn til norske sving. Så. Men det var veldig synd at ikke Arne ble med på fem runder, for det hadde vært tøft. Men fy faen, det var deilig det. Det var jævlig deilig, og jeg hadde ikke kontroll på resten av feltet lovene, så jeg kjørte det jeg kunne, og det var... Det holdt det. Du sa tidligere i sesongen at motivasjonen ikke var på plass, men om en seier på Sankthanskrossen. Er det mulighet for flere løp i år da, Espen? Nei, jeg har ingen plan om det, men jeg kommer igjen til neste år, det er helt sikkert. Og så blir det noe mellom det, så er det noe impuls akkurat som dette var. Men jeg synes synd på meg nå. Det var leit at det var maskinelle problemer som skulle sette Reistad ut av spill, men det er sånn bilcrossen er, og... Vinneren er vinneren, og vi ønsker deg masse lykke til videre fremover i sesongen. Jo, jeg takker for det. Jeg ville mye heller ha slått den etter fem runder med heftig kjøring, så jeg synes det var leit. Men sånn er bilsport. Takk skal du ha. Takk for et flott stevne, og takk for alle funksjonærer som har stilt opp for oss i helgen. Tusen takk. Da takker vi til Espen Kerim, og takk til alle funksjonærer og publikum som har stilt opp. Da er det bare å legge bud på vinnerbilen til Espen Kerim hvis dere har lyst på en illsint folkevogn.